Velkommen til Merobbens bibliotek for deg som har lyst til å benytte biblioteket etter stengetid. Skann bibliotekkortet og tast inn koden til bibliotekkortet. Kun de som har Merobben tilgang skal inn når det er Merobbent. Så for å låne en bok trenger du boken din. Og så trykker du på lånet, logger deg inn på en eller annen måte som du vanligvis kan. Så legger du boken her. Hvis det ikke virker, må du skanne strekkoden. I tilfelle brann, benytt nødutgangen. Og husk å ta hensyn til deg rundt deg og bruk innestemme.